Hallå! Hjärtligt välkommen till en splitter ny epidose av Kikkelitt på Paradise. Forrige episode tok det jo fullstendig av. Det ble skriking og klikking og drama og appell og hele pakka. Så la oss se hvordan dette utvikler seg. Og nok en gang, jeg sier sånn som jeg sa sist, det er fryktelig mange episoder av Paradise, så det er vanskelig å holde følge, men hvis du har lyst til å se meg se på mer, så kommenter mer. Og ikke minst, abonner hvis du ikke har gjort det. Sånn seriøst, jeg mener det. Jeg kommer til å skrike og klikke og lage masse drama hvis du ikke gjør det. Så bare gjør det, ok? Ok, la oss se på episode 8 av Paradise. Du sier jeg var lovlig oppfatt, sier jeg ikke med ja. Dette var... Dette var forrige gang. Jo! Nei! Ingen måte. Jo! Jo! Det er egentlig forrige episode oppsummert. Nei! Jo! Nei! Jo! Nei! Jo! Så den er spent på, blir det nei eller blir det jo? Jeg har bare ett hovedmål denne uken, og det er å sende hjem Philip. Ikke sant? Det er de to mot hverandre. Wow. Det er Elea mot Philip. Selv om jeg tror Elea stiller til sånn statsministervalg mot Martin. Så jeg vet ikke helt. Det er Elea mot gutta, basically. Oh. God morgen. God morgen. Nå er det ikke kleint i det hele tatt. Han er død, liksom. God morgen, Jeanette. Har vi meldt? Satt seg der, ja. Er det meldt? Langt unna. Å, herlighet. Å, please, kan noen si noe? Morgen, trære blomster, please, si noe. Trump og en smurf. Trump og en smurf. Stopp! Stopp! Det må stoppe. Vi er 3 minutter inn her. Og det er... Jeg svetter allerede. Og jeg bare ser et opptak på en skjerm. Hjelp! Dette er verdens verste frokost. Jeg synes du hadde en veldig fin tale. Og jeg likte veldig godt det med at du sa du var en hammer og slår ned på urettferdighet. Takk. Men jeg synes at du har oppført deg litt urettferdig i går. Based? Jeg synes ikke i det hele tatt jeg var urettferdig. Jo, Petter er brave. Så du kommer her og sier at det er urettferdig at jeg står opp for meg selv. Det synes jeg ingenting om. Du spiller veldig på deres samvittighet, da. Det er jo det de gjør med deg hele tiden, JP. Du må ikke bli sint på JP! Jeg føler meg ikke som en løpegutt, eller? Ja, du er det. Men jeg føler på at du tar på en offerrolle. Ikke ta på meg. Som... Ta på en offerrolle. Ja. Kødder du med meg? Jee! Jo Petter har baller! Som CEO av Jo Petter fanklubb, så må jeg ærlig talt si at gutten overrasker meg. Jeg hadde ikke trodd at han hadde cojones til å gjøre dette. Men nå havner jo han midt inne i kjø... Altså, Elea! Det blir jo bare Elea mot... Beklager, det var hvor er manerene mine? Det blir jo på en måte bare Elea mot resten. Elea vil jo bare drepe, på en måte. Altså, jeg bryr meg ikke sånn egentlig om det her dramaet, men når du blander inn JP, da er det alvor. Stakar! Åh! Nå har jeg pratet rett fra hjertet til Lone. Ey! Du har såret JP, da har du såret meg også. Ikke få meg til å gråte. Det er dårlig gjort. Hvem har vi mest sympati med her? Og da kommer han. Skal redde dagen. Skal produksjonen gripe inn? Alright. Skal han være psykolog? Please. Tror på Paradise, så er det... Mener du det? At man på et eller annet tidspunkt i løpet av oppholdet kjenner seg... Skal han utenfor? Nei, det her tror jeg ikke på. Eller kjenner seg alene, selv om vi alltid er blant folk. Dette programmet slutter aldri å overraske. Det har vært en gigantisk krangel. Så produksjonen tenker, her må vi gjøre noe for å lette på stemningen. Og hva gjør de? De sender inn tics! For å psykologteamet! Det er helt utrolig. Hva er det den mannen ikke kan? Altså, hva i all verden? Når noen føler seg utenfor, så må vi adressere det, og så må vi fikse det. Det der er en skikkelig kjip situasjon, og dere kommer sikkert ikke til å bli enige heller. Nei, det er bra. Det er bra vi har tics her. Det er til å si at... Husk på det at det er et spill, så lar vi den praten her være en liten påminnelse. Tusen takk, Tix! Tusen takk! Tusen takk! Nei, Andreas mener jeg. Ingen Tix her. Det er bare Andreas. Tusen takk, Andreas! Du redda dagen. Du fikk alle til å samle seg og snakke litt mer om hvorfor vi hater hverandre. Og så sier jeg at dette er en kjip situasjon. Dere kommer nok ikke til å bli enige. Men nå fikk jeg vist meg litt og sagt noen kloke ord. Og så ble folk litt glad i meg og litt mer forelsket i Tix. Hva i alle dager?
Det der kunne jo hvem som helst gjort. Bjarne Brøndbo kunne vært her og sa sånn, ja, noen ganger så føler man på ting som... Noen ganger så føler man på ting som... En, det er ikke sånn Bjarne Brøndbo snakker. Men du skjønner poenget! Hvem som helst kunne sagt det. Kjære alle sammen. I dag er det valgdag, og stemmer dere skal det? Straks stemme på den kandidaten dere mener fortjener å bli statsminister her på Perra. Valgtid! Hvem blir statsminister slash president? Elea eller Martin, hvem hadde din stemme gått til? Hvis du var her inne, kommenter. Skriv hvem du liker best. Kanskje jeg må komme inn? Må komme inn i rommet. Jeg gjør det. Nice. Jeg må, ja. Som en ekte. Tenk hvis han skulle styre landet på ekte. Det hadde vært... Takk for meg. Takk. Det hadde vært litt kult, egentlig. Skulle være så lite. En bergenser i baris og shorts. Jeg har alltid to en på meg selv. Vi burde latt han prøve, sånn en uke, å lede Norge. Se hva som hadde skjedd. Hva kunne han funnet på, liksom? Ja, nå vinner jeg dette valget. Ja. Det er bare sånn det. De må velge mellom en bergenser og en bergenser. Det er litt kjipt. Ja, nå er det valg! Dette er jo til siden og siste et anonymt valg, så det å på en måte ta noen i hånda og si at jeg lover noe, det ser jeg egentlig ikke grunn til at vi trenger å gjøre. Det bekrefter på en måte ingenting når stemmene blir lest opp, fordi vi vet faktisk ikke hvem vi kan stole på, ikke. Hallo alle sammen, og velkommen til valget av vår statsminister. Patrick skal inn i stemmebua, yes. Når jeg går inn i avlukket for å avgi min stemme, så er det veldig klart og tydelig og ingen tvil om at min stemme går til Elea. Hvis Elea vinner, så kan jeg egentlig bare pakke kofferten min, fordi jeg vet at hun sender meg hjem. Oh boy. Jeg var rett sikker hvem jeg skulle stemme på, og jeg tror at farmor har bursdag i dag. Så jeg vil også ønske farmor gratulerer med dagen. Ja! Jeg elsker at de tok med det. Gratulerer med dagen til farmora, til Petter. Det er sikkert langt forbi bursdagen din, men gratis. Gratis! Da har alle sammen stemt. Og da skal vi begynne å telle opp Martin. Oh, Martin 1. Det er han glad for. Martin. Martin. Elea. Oh, 2-1. Elea. 2-2. Martin. Martin. Elea. Elea, 3-3. Ok, det er intenst. Elea. 4-3 til Elea. Martin. Martin. 4-4. Hvor mange, hva går vi til? Hvor mange stemmer? Det er en stemme igjen. Det er en stemme igjen, ok. Siste. Hvem går den til? Kom igjen. Bare si det. Bare si det. Jeg har planen med en familie til å velge. Nei, har hun gått bak ryggen? Jo, jeg har jo veldig lyst til å stå med Martin. Jeg stoler på han. Åh, nei! Men jeg kan ikke gå rundt her og ikke ha venninne på en måte, fordi vi skal bli shippet ut en etter en. Ah, hvem bryr seg om jente eller gutt, hvis de er et heite? Vi går til Elea. Makan! Elea. Wow! Tusen takk! Wow! Takk for det. Og så gjør jeg det jeg kan for å redde deg. Jeg er dritforbannet. Det er helt jævlig. Jeg tenker sånn, det var en bergenser eller en bergenser. Så det er begrenset hvor dritt det kan gå, på en måte. Med denne titelen får du ukens første sitteplass. Gratulerer. Og jeg låser din politiske rådgiver, Celine. Wow. Jeanette må nå flytte på solo. I tillegg til at du har trygg ut uken, skal du dele ut sitteplasser til to personer du ønsker å ha med deg i regjeringen din. Martin, som valgets taper, er du nå blokkert fra din partner og må også flytte på solo. To stykker på solo? Du kan heller ikke motta en sitteplass denne uken. Produksjonen er lei av at det er ingen som ligger med hverandre. Folkens, nå skal en jente og en gutt, de skal inn på det trangeste rommet, og så må de ligge i samme hengekøye. Så vi bare se om det skjer noe. Kom igjen, please. Jeg har en fighter i meg, og jeg har veldig lyst. Jeg er en fighter! Og jeg håper at det kommer inn et eller annet brev som sier at det er mulig å gi en plass til meg i løpet. Når jeg kommer inn på rommet, så ligger det brev der. Oh boy. Du tapte valget om å bli statsminister, men å stille til valg er modig, og derfor skal du få muligheten til å vinne en fredning. I morgen skal en demokratisk avgjørelse bestemme de to siste sitteplassene, men selv de beste demokratier kan oppleve valgfusk. Og jeg, som en flink opposisjonsleder, godtar jo valgfusk. Ja. Skriv navnet på en av dem du tror får en sitteplass i morgen, og legg den ubemerket i valgurnen i løpet av kvelden. Klarer du oppdraget uten å bli avslørt, får du en fredning på ukens partnersamling. Ok. Hvis Martin klarer å gjette en av de som får sitteplass demokratisk, så kan han si «Screw you!» til alle sammen, og bare få fredning selv. Jeg tror det er sånn det funker. Det er litt vanskelig å følge med. Kjære statsminister,
Det er på tide å danne regjering. Her kommer det. Den første personen jeg har valgt er... Trommelvirvel. Jeanette. Sjokkerende. Og den siste personen jeg velger er Patrick. Hei, han klarer seg. Det er veldig liten tid igjen av oppdraget mitt. Kvelden nærmer seg slutten. Ja, stemmer frem. Og jeg er dritstresset. Han må gjemme den greia. Uten at noen oppdager det. Oppdraget i kveld var... Åh. Han må gjøre det uten at noen folk ser det. Folk går ikke vekk fra den palappen. Ah. Det er der folk henger når vi har fest. Riktig. Inne på Paradise. Få billetten oppi når folk er der. Åh, oh, god idé. Bare si sånn, jeg skal bare se litt opp i den her. En av mine metoder for at folk skal liksom bli vant med at jeg er der nede med den stemmeurnen, det er at jeg går rundt og tar bilder. Han tar bilder. Folk har merket at jeg er faktisk flink med mobil. Han er god med mobil. Han har brukt mobil før. Snapchat, det kan han. Så vi har litt bilder av folkene som sitter der. Vi har bilder til høyre og bilder til venstre, bilder rett frem. Ja, veldig bra bilder! Og liksom later som at jeg har lyst til å være barman. Opps, der ja. Oi, nei. Stiller meg foran baren, da er jeg rett med stemmeøren. Ser opp, hele tiden. Dette er jo perfekt. De er kjempevant med at han bare gjør sånn litt unormale ting, og lager det blir gøyere og prøver å være morsom og se sånn. Ja. Så dette oppdraget er jo som skapt for Martin. Han bruker akkurat riktig strategi. Han bare gjorde det. Han bare puttet ned i. Og den gikk ned i hjertet bare dundret. Han klarte det! Og nå må det bare gå gjennom. Halleluja. Grattis! Ingen, eller... Å nei! Å nei! Det var slutten! Jeg synes seriøst at de burde gjort sånn som i Brødrene Dahl, når de først skal ha freeze frame, liksom. Og putte på sånn... Bare Patrick som snur seg. Hva vil skje? Vel, det var uansett episoden. Jeg tror ikke han har klart det helt enda. Vi vet jo ikke om han blir avslørt, eller om han... Jeg tror han må gjette riktig. Jeg tror det må stå riktig navn på lappen, eller sånn. Jeg har ikke peiling. Hvis du har lyst til å se mer, ta og kommenter der under. Og så må du også abonnere på kanalen. Please gjør det. Det koster deg ingenting. Så du får pengene tilbake hvis du angrer. Du kan også bli medlem på kanalen. Da støtter du meg og får i tillegg tilgang til eksklusive medlemsvideoer som ingen andre får lov til å se. Ok, da sier vi adjø. Takk for maten.